Det er 20 år siden Lillehammer-OL ble arrangert. Dette ble markert i helga blant annet med et opptog som skapte omtrent den stemningen som vi husker fra 1994. Ja, under OL på Lillehammer så var jo jeg sentral i å bygge opp den organisasjonen som skulle forberede og gjennomføre lekene. Og under gjennomføringen var jeg jo da også leder av den organisasjonen, og det var så mange flinke folk som var med og tok ansvar på det, at det gikk nesten av seg selv det. I tillegg til at det foregikk masse idrettsøvelser, så det var en god del representasjonsoppgaver som en måtte fly ut og inn på, så det var en del av min jobb under OL. Men det var jo en stor utfordring for meg å få anledning til å bygge opp en slik organisasjon, og også få den organisasjonen til å ha nok selvtillit og gode forutsetninger for å klare å levere et slikt arrangement. Det ga meg ganske mye å kunne arbeide med de utfordringene. Spesielt synes jeg som var helt fantastisk og som gjorde beveget en hel verden, det var åpningsseremonien. Og så husker jeg, Petter, at når vi gikk hjem fra åpningsseremonien, så sa du at nå gikk dette bra, Audun. Så håper jeg at i morgen, når Hillary Clinton er her og skal opp i Kvitfjell, at det er en amerikaner som vinner utfallen, og at Johan Olav Koss vinner på Hamar. Og det skjedde, og da var det i gang. Ja, det var sant.